Takk at du er nær. Vi er så takknemlige, Gud, for din trofasthet. Vi er så takknemlige, Herre, for at du viser deg å alltid være den du har sagt deg å være. Vi er så takknemlige, Gud, for at vi alltid kan komme til deg, uansett hvordan våre liv ser ut, uansett hvordan vi føler oss, uansett hvordan omstendighetene ser ut, Herre, så kan vi alltid komme til deg og finne at du er den samme. At du er uforanderlig. Herre, for hos deg er det ingen skiftende skygge. Du har ingen humørsvingninger, men du er alltid god. Du er alltid der. Og du har banet en ny og levende vei for hver eneste en av oss som vi alltid kan benytte. Og vi kan alltid få lov å kjenne og erfare det, at det er som du har sagt, at når vi kommer nær til deg, så kommer du nær til oss. For du er alltid der. Du er alltid nær. Du vil alltid la deg finne, Herre, når vi søker deg. Jesus. Og jeg bare elsker ditt nærvær. Jeg bare elsker Jesus og kjenner at du kommer. Jeg bare elsker Helligånden og bare kjenner at du er til stede med din kraft. At du er her med din salvelse. At du er her for å berøre den enkelte av oss. At det handler ikke om oss. Det står ikke på oss, Herre. Men det du har gjort, det er nok for hver eneste en av oss. Det rekker for hver eneste en av oss. Vi kan bare få lov å ta imot. Vi kan bare få lov å gi oss til deg. Vi kan bare få lov å overlate våre liv, våre situasjoner, våre møter, alt som vi gjør i dine hender. Og du vil aldri svikte. Du vil aldri forlate oss. Du vil aldri la oss stå tilbake på skammen. Herre, men du står bak ditt ord. Jesus. Fantastisk, herlig lovsang. Og dere er flink. Du er flink. Og det er herlig med folk som er flink. Jeg elsker folk som er flink. Men det er en ting som jeg elsker mer enn folk som er flink, så er det folk som er salvet av Gud til å gjøre det som de gjør. Og når du synger, og når du spiller, så kjenner vi hvordan salvelsen bare bryter løs iblant oss. Og vi kan kjenne hvordan himmelen åpnes når du synger. Du er salvet av Gud. Jeg har lyst til å si det. Du er salvet til å gjøre det du gjør. Og det er salvelsen som bryter opp. Det er salvelsen som forandrer alt. Det er mange som er flink. Men salvelsen forandrer alt. I Jesu navn. Jeg har bare lyst til å si noe til dere. Jeg bare kjente, egentlig så kjente jeg på det. Jeg tenkte i hvert fall på det. Her... I går, eller i bil på veien, det er det samme. Men det kom til meg igjen, så sterkt, når jeg satt her, under salvelsen. Da skjer det sånn kort inn. Men da kom det igjen. Vi pratet litt her i sted. Og når jeg satt her i sted, så minte Gud meg på denne historien med Gideon. Han minte meg på historien med Gideon. Noen kjenner det sikkert, noen kjenner det ikke, men du kjenner det, og dette er, denne hilsen er til dere, så det er det som betyr noe. Men den historien er veldig fascinerende for meg, hvordan Gud kaller den mannen som heter Gideon, hvordan Gud kaller Gideon og sier at han skal dra opp mot denne herren. Og det er veldig fascinerende når du ser det, hvordan Gideon i utgangspunktet var nervøs, hvordan han i utgangspunktet så at dette er umulig for meg. Jeg er den svakeste, jeg er den ringeste i den svakeste familien i hele Israel. Jeg kan ikke redde dette folket. Og så har han i utgangspunktet 32 000 mann. Når Gud sier gå, så har han 32 000 mann.
mot en hær på rundt 140.000. Med jernvogner og med hester. Og hvordan Gud sier, og dette synes jeg er fascinerende. Gud sier til ham, 32.000 mot 140.000, det er for gode odds. Det er alt for gode odds. For hvis dere vinner, hvis dere lykkes med 32.000 mann mot disse 140.000, så kan dere finne på å si at dette har vi klart selv. Vi må redusere denne herren, sier Gud. Send hjem først de som frykter, de som ikke tror. Send de hjem. Og 22.000 mann blir sendt hjem med en gang. Fremdeles er det for mange, sier Gud. For det skal ikke være tvil om at det som skjer, om at den seieren som ligger foran, det gjennombruddet som ligger foran i deres liv og i deres tjeneste, det skal ikke være noen tvil om at det som skjer, det er av Gud og ikke av mennesker. 300 mennesker til slutt sto igjen mot en hær på 140.000. Noen ganger så ser det ganske umulig ut i våre øyne. Noen ganger så ser vi begrensninger. Og som om ikke det var nok, så skulle du i hvert fall tro at ja, da får vi i hvert fall bevepne disse folkene til tenner. Hva gjør Gud? Ta med en lykt og en trompet. Gi de hver sin basun og hver sin lykt. Med det så skal det overgi fienden i deres hender. Det som Gud kommer til å gjøre, det skal ikke være noen tvil om at det er Gud som gjør det. Det skal ikke være noen tvil om at det er Gud som gjør sitt verk gjennom deres liv og gjennom deres tjeneste. På dette sted, men ikke bare på dette sted. I Jesu navn. Jeg måtte bare levere det, sånn at det ikke forsvant. Halleluja. Ja. Hei. Forresten. Sigrid har jo presentert meg. Jeg heter Thomas. 35 år. Kommer fra Bergen. Og Bergen. Og bor nesten i Arendal, i hvert fall, i Froland. Der har jeg en kone. Og jeg har tre barn. En på 5. En på 3. Og en på 1 år. Så det er herlig og slitsomt velsignet. Og jeg takker Gud for det. Jeg er litt sånn, det er noe som brenner inn i hjertet. Jeg vet ikke helt hvor jeg vil. Jeg har noen tanker. Men jeg vet ikke helt hvor jeg vil. Kjære Gud. Men det var veldig sterkt når Sigurd begynte å be her i sted. Så begynte han å proklamere at det er en grunn til at han står her. Det er en grunn til at han holder på med det han holder på med. Og det er fordi at han tror på vekkelse. Og dette er det som brenner i mitt hjerte. I dag. Og akkurat nå for tiden, det gjør alltid det, men akkurat nå for tiden, så ligger det spesielt med tyngde på mitt hjerte. Dette som har med vekkelse, med åndsutgivelse å gjøre. Så jeg tror det bare... Jeg tror jeg vil snakke litt om den hellige ånd. Jeg ønsker å synliggjøre noen ting rundt den hellige ånd for deg i dag. Og så ønsker jeg at jeg kanskje kan få lov, få nåde fra Herren til å hjelpe oss alle sammen å zoome ut litt grann. Fordi at vi blir så ofte litt sånn, litt sneversynt. Vi ser veldig fort på den situasjonen vi står i. Vi ser veldig fort på det stedet vi holder på, og på det Gud gjør her. Eller ikke gjør her. Og så blir vi litt opphengt i det. Men jeg håper at i dag, når vi går hjem herfra, så har vi fått en fornyet tro på at Gud, han
holder på å gjøre noe over hele jorden. Han holder på å reise opp en bevegelse av menn og kvinner over hele jorden. Om ikke vi kanskje ser det akkurat her og nå i vårt eget liv, så håper jeg at vi skal få nåde til å zoome ut litt grann, og så se at Gud er større enn bare her og meg og deg. Du var jo bare fantastisk nydelig. Du var veldig fin. Vil du være med litt? Du kan det. Reinhard Bonnke, han har sagt noe. Han har sagt mye som er bra. Han har sagt blant annet dette. At uten kaffe... Nei, uten kaffe... Det er motsatt. Uten den hellige ånd, så trenger vi mye kaffe og kake for å holde liv i våre menigheter, i våre forsamlinger og i våre aktiviteter. Og det er sant. Så spørsmålet er hvor mye kaffe og kake... Nei. Men det er helt sant. Hør her. Uten den hellige ånd, så trenger vi mange substitutter for å holde liv i det vi holder på med. Og hvor mange forstår at du kan drive menighet, du kan drive forsamlinger, du kan drive kristne aktiviteter i år etter år, uten den hellige ånds tilstedeværelse. Det er fullt mulig å drive menighet, å drive arbeid i Guds rike, uten at den hellige ånd får rom til å gjøre det han ønsker å gjøre. Men det blir fruktløst. Det blir meningsløst. For vi er helt avhengig av den hellige ånd. Vi er helt avhengig av hans nærvær. Vi er helt avhengig av at han er til stede og aktiv i de tingene vi holder på med. Den hellige ånd er fantastisk. Den hellige ånd er helt suveren. Han er den mest suverene, fantastiske, underfulle, vidunderlige, rene, hellige personen på denne jordens overflate. Person? Ja. På denne jordens overflate? Ja. Hør. Vi må forstå at i guddommen, i denne treenige Gud som vi tror på, så er det den hellige ånd som er her på jorden, i oss og iblant oss. Vi sier at Jesus bor ved troen i våre hjerter, og at han er midt iblant oss. Og på en måte så er han jo selvfølgelig det, men på en annen måte så er han faktisk ikke det. For det er ikke han, men det er hans ånd som bor i oss. Det er den hellige ånd som bor ved troen i mitt hjerte. Det er den hellige ånd som virker i våre samlinger og i våre liv. Det tenkte på sist, det speilet bak der, altså. Det er sikkert på det du som er ettermontert, sånn at du kan stå der. Det stod meg når vi kom. Ja, sånn. Hallo, ja. Men det er ingen selvmotsigelser i det. Det er ingen kontroverser i det. Det spiller ingen rolle om vi ser sånn på det, og vi sier at det er sånn, eller om vi sier at det er sånn. Men vi må forstå at det er sånn det er. Far og Sønn og Hellige Ånd. Gud er én, men vi er tre. Tre personer. Tre individer med ulike uttrykk, med ulike funksjoner, med ulike roller. De er tre, men vi er én. Ja, vi samstemmer. Og vi trenger ikke å prøve å forstå det, men vi må bare akseptere at sånn er det. Amen.
hans munn. Og vi kan ikke, selv om mange har prøvd å gjøre det, og gjennom historien så har det skjedd mange forskjellige ting, men altså, vi kan aldri ta disse fra hverandre. For det er som du sa, de er alltid samstemmige, de er alltid enige, de virker alltid sammen. Og for meg så er skapelsen, det er bare sånn et fantastisk bilde på hvordan akkurat dette her er. Det står i Bibelen at i begynnelsen så var jorden denne uformet og øde. Den hellige ånd svevde over vannene, står det. Svevde over vannene. På engelsk så står det at he hovered over the waters. Hovered, et litt mer beskrivende ord. Det betyr ikke svevde. Men det betyr at den hellige ånd, han sitret. Han vibrerte. Han pulserte med liv over denne jorden som var øde. Han bare ventet på ordet fra Faderen om at det skulle skje. Han bare pulserte og ventet med forventning på det som skulle komme. Helt til Gud sa, bli lys. Faderen sa, bli lys. Jeg kommer til å gå rundt meg selv. Flere ganger. Hør her. Skapelsen kom selvfølgelig fra Faderen sitt hjerte. Fra Skaperen sitt hjerte. Men når Gud sa, når Faderen sa, bli lys, så var det Jesus som sa, bli lys. Og det var den hellige ånd som utførte det. Tanken kom, skapelsen kom fra Faderens hjerte. Men Jesus Kristus, han er den levende Guds ord. Så når han sa, bli lys, så var det Jesus som sa det. Og den hellige ånd som fikk det til å skje. Dette er et litt sånn kleint bilde, men det funker allikevel. Hvis du skal bygge et hus. Amen! Nei, det går helt fint. Hvis du skal bygge et hus, så trenger du mange ting. Men du må ha tre ting. Du må ha en arkitekt. Du må ha en designer. Og så må du ha en formann eller en arbeidsleder. Og så må du ha arbeidsfolk som fysisk utfører arbeidet. I dette bildet så er Gud, Faderen, han er arkitekten. Han er initiativtageren. Tanken, ideen kommer fra hans hjerte. Jesus Kristus, han er formann. Han er arbeidslederen som setter ting i bevegelse. Og som sier hvordan det skal være og hvordan det skal gjøres. Men det er den hellige ånd som er arbeidsfolkene som fysisk får det til å skje. Amen. Fader, Sønn og Hellige Ånd, de er tre med en, og de virker alltid sammen. Hør. Faderen er ikke her. Han sitter på sin trone i himmelen. Jesus, han er heller ikke her. Han sitter også på sin trone i himmelen. Halleluja. Det står om Stefanus, som var den første personen som ble drept for Jesu Kristi navns skyld. Han ble drept på grunn av sin tro på Jesus Kristus. Det står at når han ble steinet, så sier han, se, jeg ser himmelen åpen, og jeg ser Jesus Kristus stå ved Faderens høyre side. Og det er jo en fantastisk greie. Jesus, han har satt seg i himmelen. Han sitter på sin trone. Men når martyren Stefanus blir drept, så ser han at Jesus har reist seg. Han har reist seg fordi han ser hva som skjer. Han har reist seg for å ta imot sin sønn. Men han så Jesus i himmelen. Han har satt seg.
Det står at på samme måte som Jesus Kristus for opp i skyen, så skal han komme tilbake på skyen. Har du sett om han har kommet i skyen? Jeg håper ikke det. Han har ikke det. Så han er fortsatt der. Det er den hellige ånd som er her. Det er den hellige ånd som er Gud på jorden i dag. Det er den hellige ånd som er Gud som er aktiv iblant oss på jorden i dag. Det er personen, den hellige ånd, som er her iblant oss. Tre menn igjen. Hør. All visdom kommer fra Gud. All visdom har sitt opphav i Gud. Men Jesus Kristus, han er visdommen. Han er visdommen. Og den hellige ånd er visdommens ånd. Fader, sønn og hellig ånd. De virker sammen. De er alltid enige. Tre forskjellige sider, men de er den samme. Gud, han er kjærlighet. Han er kjærlighet i sitt vesen. Jesus Kristus, han ble det synlige bildet på Guds kjærlighet når han ga sitt liv for alle mennesker. Mens vi enda var syndere, så ga han sitt liv og ble det synlige bildet på Guds kjærlighet. Men Hellig Ånd er kjærlighetens ånd. Hør, alt liv kommer fra livgiveren. Alt liv kommer fra Gud. Alt liv har sitt opphav i skapere, men Jesus Kristus, han er livet. Og det er den hellige ånd som gir liv, for han er livets ånd. De er tre forskjellige måter å virke på. Tre forskjellige sider av den samme Gud. De virker alltid sammen. Men i disse eksemplene så ser vi hvordan de er vevet sammen i sin natur. Hvordan de hører sammen. Hvordan de henger sammen. Du kan ikke få den ene siden uten å ta imot den andre siden. Du kan ikke ta bort en av disse tre og si at du har Gud. Vi kan ikke neglisjere en av disse tre og si at vi kjenner Gud. For det gjør vi ikke. Det er summen av disse tre som er Gud. Og vi trenger alle tre. Vi trenger Faderen, vi trenger Sønnen, og vi trenger den hellige ånd. Ja, takk, Herre. Hør. Guds talte ord. Guds ord er Jesus Kristus. Og evangeliet, det er Guds kraft til frelse. Men uten den hellige ånd, så er det bare en samling med bokstaver. For det står at bokstaven slår i hel, men ånden gjør levende. Det er ånden som gir liv til det ordet som vi tror på. Det er den hellige ånd som levendegjør ordet som er Jesus Kristus. Hør, Bibelen forteller masse om den hellige ånd. Kjært barn har mange navn, og det har den hellige ånd man. Hør. I Bibelen så omtales den hellige ånd som den hellige ånd. Han omtales som Herrens ånd. Han er Guds ånd. Han er den evige ånd. Han er hjelperen. Han er trøsteren. Han blir kalt den hellige. Han blir kalt Kristi ånd. Han blir kalt rådsånd. Han blir kalt din fars ånd. Han er den ånd som gir Guds frykt. Han er herlighetens ånd. Han er nådens ånd. Han er bønnens ånd. Han er Jesu Kristi ånd. Han er dommens ånd. Han er livets ånd. Han er kjærlighetens ånd. Han er krafts ånd. Han er styrkes ånd. Den hellige ånd er den profetiske ånd. Den hellige ånd er åpenbaringens ånd. Den hellige ånd er den ånd som gir sindighet eller et sunt sinn. Den hellige ånd er den ånd som gir kunnskap eller kunnskapsånd. Han er visdommens ånd, den ånd som gir visdom. Han er hellighetsånd. Han er den hellige Guds ånd. Han blir kalt Guds finger. Han blir kalt Guds hånd.
Han blir kalt Guds utstrakte arm iblant oss. Bibelen bruker mye plass på å forklare og omtale den hellige ånd helt fra Det gamle testamentet og gjennom hele Bibelen. Og det er ikke uten grunn. En Gud, tre personer. Og det er personen, den hellige ånd, som er Gud iblant oss, gjennom oss og over oss. I dag, hør. Den hellige ånd, han er en person. På samme måte som Jesus var en person. På samme måte som Faderen var en person når han vandret på jorden, i hagen, med Adam. Da vandret Gud sammen med Adam som en person på jorden. Jesus vandret på jorden. Gud ble menneske og tok bolig iblant oss. Jesus vandret på jorden. Den hellige ånd er på jorden nå. Han er også her som en person. Hør. Den hellige ånd er ikke, han er ikke en kraft. Han er kraft, men han er ikke en kraft. Han er ikke en diffus, litt sånn fjern sak som sveiver gjennom våre lokaler av og til for å gi oss en god følelse, eller for å gi oss gåsehud, eller for å gi oss en opplevelse av Guds nærvær. Han er en person. Han er Gud. Like fullt som Jesus var Gud, like fullt som Faderen er Gud, så er Den hellige ånd Gud iblant oss. Han er en person. Ikke bare en kraft. Han er en person som kan bedrøves. Han er en person som vi kan volde sorg. Han er en person som vi kan utelukke og utestenge fra våre liv og fra våre samlinger. Han er Gud. Og han ønsker å bli anerkjent som Gud. Han ønsker å få plass i våre liv og i våre samlinger som Gud. Hør. Det er personen Den hellige ånd som vi må lære å kjenne her, nå, mens vi lever her. Det er han som er livsnerven i vår relasjon med den levende Gud. Det er han som er koblingspunktet med Gud i dag. Det er han som er den personen i guddommen som er blant oss, som vi trenger å pleie en intim og nær og dyp relasjon med. Vi kan ikke ta bort han og så si at vi kjenner Gud. Vi kan ikke fjerne han og fjerne relasjonen til han og si at vi kjenner Gud. Uten relasjon med den hellige ånd, så er kristendommen bare en død religion. Hør her. Vi kan ikke bare ha ånd, men vi kan ikke bare ha ord heller. Ordet og ånden, det må henge sammen. Det må virke sammen. Og jeg tror at på mange måter gjennom kristendommens historie så har disse blitt delt, og de har på en måte blitt dyrket litt i forskjellige tider. Men jeg tror det er en tid hvor ord og ånden skal finne sammen igjen. Hvor det skal begynne å virke sammen igjen og få den plassen i vår liv og i våre samlinger som vi trenger og som vi fortjener for at Guds rike skal bli synlig og virksomt iblant oss. Men av en eller annen grunn så har denne åndelige siden av Gud, det har blitt litt sånn flaky for mange av oss. Det har blitt litt sånn svevende. Det har blitt litt sånn skummelt. Litt sånn spooky. Denne åndelige siden av Gud og dette her. Den hellige ånd. Det har blitt litt sånn. Og det er sikkert mange som hører det. Jeg hører i hvert fall det av og til. At det må ikke bli for mye ånd på det. Altså, det må jeg bor på Sørlandet. Så det var ikke stigmatisering mot sørlendinger generelt. Det var bare
Der bor jeg. Ja, det må ikke bli for mye ånd, broder. Vi må ha litt bakkekontakt. Altså, det må ikke bli for vilt, det greiene. Men vet du hva? Jeg forstår den tanken, men hør. Det kommer ut ifra en frykt. Det kommer ut fra en frykt for noe, som også kommer fra noe. Det kommer fra en historie, det kommer fra en erfaring av saker og ting. Denne åndelige siden av Gud, kanskje hele den åndelige virkeligheten, har for mange blitt pervertert, for å bruke det uttrykket. Det har blitt forvirring. Det har blitt en forvridning som gjør at mange frykter den åndelige siden av Gud. De frykter den åndelige siden i menigheten og i kristendommen. Men hva er det for noe? Så resulterer det i at nei, vi vil ikke ha for mye ånd. Og det er en tragedie. For det vi frykter, hvis vi tenker sånn, hvis du tenker sånn, det vi frykter, det er jo ikke Gud. Det er jo ikke den hellige ånd. Men det vi egentlig frykter, det er saker og ting som har skjedd i historien. Gjennom mennesker som har prøvd å simulere den hellige ånd. Fordi at den hellige ånds kraft har blitt borte fra våre samlinger, fra våre liv. Så har vi begynt å utføre noen handlinger. Det har kommet inn en masse menneskelig påfunn som skal prøve å erstatte en kraft og et nærvær av den hellige ånd som har blitt borte. Og det er det mennesker er redd for. Det er det menighetene våre mange ganger blir redd for når vi begynner å snakke om ånd, når det blir for mye ånd. Nei, vi vil ikke ha for mye av det. Det vi ikke vil ha, det er den menneskelige perverteringen av det som har med det åndelige å gjøre. Hør her, når jeg hører, og det mener jeg virkelig, jeg kjenner i hele min ånd, altså, i hele min kropp, når jeg hører mennesker som, nei, vi vil ikke ha for mye ånd, da tenker jeg, hvordan våger vi? Hvordan våger vi å si at vi vil ikke ha for mye ånd? Forstår vi ikke det at Gud, han er ånd? Han er ånd. Vi må ikke ha mindre ånd, kjære folk. Vi må ha mer ånd. Vi må ha mer av Gud iblant oss. Og han er ånd. Og han ønsker å få det rommet iblant oss og i våre liv som han fortjener. Amen. Amen. Ja. Vi må ikke ha mindre ånd. Vi må ikke ha mindre av Gud. Vi må ha mer av Gud. Vi må ha mer av den hellige ånd iblant oss. Vi må ha mer av det som er ekte. Vi må ha mer av det som virkelig er Gud. Vi må ha mer av det som virkelig er verk av den hellige ånd. Men resultatet blir at vi ofte stenger det borte. Vi henviser den hellige ånd til en liten del, eller en liten krok, eller til noe vi kan kontrollere, og noe vi kan forme, fordi at erfaringen forteller oss at mennesker uten kontroll, de gjør ting som vi ikke vil ha. Hør. Ja. Jesu navn. Frykt for det åndelige. Det er noe. Og den er ikke fra Gud. Hør. Ja, ingen kontroll på tiden, altså. Amen. Så bra. Jeg tenkte det du kanskje hadde så stort. Sin tjeneste her på jorda. Og var sammen med disiplene. Så forteller han, hør. Altså, det må ha vært en litt sånn her... Det må ha vært en vanskelig opplevelse, for å si det sånn. Her har vi en gjeng med mennesker, ikke sant? Disipler til Jesus, som har gitt seg til Jesus. Som har gitt seg til å følge ham. Som har overgitt alt de er og alt de har til å følge denne mannen.
Og så har jo Jesus gjennom hele vandringen med disiplene, han har jo undervist dem, han har jo lært dem, han har jo fått tak i om hvem han er, og lært dem hemmeligheten om Guds rike, og fortelt disiplene hva som ligger foran, hva som kommer senere. Men så er det sånn at alt dette som Jesus fortalte og lærte disiplene, noe av det var kunnskap for hodet, og det forstod de. Men noe av det, det var jo talt i lignelser. Det var saker og ting som trengte åpenbaringen av den hellige ånd for at de skulle forstå. Så de hadde jo ikke fattet nesten noen ting. Og så kommer de da til denne dagen hvor Jesus sier at gutta, nå er det snart over. Nå var det mot slutten her. Hva sier du? Nå skal jeg snart reise herfra. Nå skal jeg snart reise til min far. Dit jeg går, kan ikke det komme, alt dette her. Og de liksom, what? Skal du forlate oss? Hva skjer nå? De skjønte jo ingenting. Og så legger Jesus ut om alt som skal skje. Og så forteller han til disiplene. Hør, jeg har fortalt dere om alle disse ting. Altså egentlig at jeg har fortalt dere om alt dette som dere nå ikke skjønner. Og enda, sier Jesus, fremdeles, så er det så mye jeg har lyst å fortelle dere. Det er så mye jeg har lyst å fortelle dere. Men jeg kan ikke, sier Jesus, for dere kan enda ikke bære det. Dere kan ikke forstå det. Dere kan ikke bære det ennå. Fordi at den hellige ånd har ikke kommet over dere. Men når han kommer, den hellige ånd, sannhetens ånd, han vil fortelle dere alle ting. Han vil veilede dere til hele sannheten. For han er sannhetens ånd. Han vil minne dere om alt det som jeg har sagt. Dette er veldig interessant. For dette viser en veldig interessant side av Jesus sin profetiske tjeneste. Masse av disse tingene som han fortalte til disiplene, som han visste at de ikke forstår nå. Men så visste han også at det kommer en dag når de skal se, når de skal forstå. Det forteller de også at dette sier til dere nå, for at når det skjer, så skal dere tro. Akkurat det samme som profeten Esekiel. Når han blir kalt av Gud, så sier Gud, du skal gå inn der. Dette skal du si, og dette skal du gjøre. De folkene som jeg sender deg til, de kommer ikke til å forstå hva du sier. De kommer ikke til å tro på det du sier. De kommer ikke til å tro på deg. Men du skal gjøre det likevel i lydighet til meg. Fordi det kommer en dag når dette skal skje. Og når dette skjer, så husker de, og da tror de. Det var akkurat det samme som Jesus gjorde. Så sier Jesus, gutter, jeg forstår at det er litt kjipt at jeg reiser. Altså, nå får dere sorg fordi at jeg sier at jeg skal reise, sier han. Men hør her, det er det beste. Det er det beste for dere. Det er det beste som kan skje dere. Det er det beste som har skjedd gjennom hele historien. At jeg går fra dere. For hvis jeg drar, da kan jeg sende han. Da kan jeg sende talsmann. Da kan jeg sende veilederen, den hellige ånd. Og når han kommer, så vil han åpenbare alle ting. Amen. Han vil til og med fortelle om de ting som ligger for oss. Hør. Vi trenger å gi den hellige ånd plass i vår liv, i vår sammenheng. Vi trenger å gi han vår hengivenhet. Vi trenger å gi han vårt fokus. Ja, men skal vi ikke fokusere litt på Jesus da? Hør. Vi kan ikke. Det er umulig å gi den hellige ånd for mye rom. Det er umulig å gi han for mye plass. Det er umulig å gi han for mye fokus. Hvorfor er det det? Jo, fordi at han, den hellige ånd, han har noen oppgaver. Hans oppgave er å herliggjøre Kristus. Hans oppgave er å åpenbare sannheten.
Og Jesus Kristus, han er sannheten. Så jo mer rom Den hellige ånd får, jo mer plass Den hellige ånd får iblant oss, jo større kommer Kristus til å bli. For det er Den hellige ånd som viser oss Kristus. Det er bare Den hellige ånd som kan fortelle oss hvem han er. Det er bare Den hellige ånd som kan åpenbare for oss fylden av det verket som Jesus har gjort, og hva det betyr for oss i dag. Det er kun Den hellige ånd som kjenner høyden, dybden, lengden og bredden og alt som finnes i Gud. Kun Den hellige ånd. Så vi kan ikke gi ham for mye plass. For får han rom, så tar han ikke rom. Får han plass, så tar han ikke plass. Men han bruker den plassen, han bruker de anledningene han får til å herliggjøre Kristus. Til å synliggjøre Kristus i vår liv og i våre samlinger. Det er hans mandat. Det er hans oppgave. Og det er det han gjør. Når han får anledning til å gjøre det. Jesus. Når Hellige Ånd får rom, så blir Jesus stor. Hør. Jeg tror med hele mitt hjerte at vi lever i en tid hvor Gud driver og forbereder oss, hele verden, på en utgivelse av sin ånd. Er det en ting jeg tror Gud lengter etter, så er det å forløse sin ånd, ikke bare over sitt folk, men over alt folk, igjen, på nytt. Det var veldig... Når vi snakker med Hellige Ånd, så må vi skille på to ting. Vi må skille mellom Den Hellige Ånd i oss og Den Hellige Ånd over oss. Den Hellige Ånd i oss og Den Hellige Ånd over oss. Hør. Det jeg snakker om i dag, det handler ikke om frelsen, men det jeg snakker om i dag, det er en utgivelse av Den Hellige Ånd. Det er et behov for at Den Hellige Ånd på nytt kommer over oss. Når vi blir frelst og født på ny, så flytter Den Hellige Ånd inn i oss. Den Hellige Ånd er seilet som Gud har stemplet oss med. Han er pantet på vår arv. Det er ikke det vi snakker om. Men du vet, når Jesus skulle sende ut disiplene sine, to og to, så står det at han åndet på disiplene, og så sa han, ta imot Den Hellige Ånd. Og den greske formen av det som... Nå holder jeg på å sove meg. Og det er den, altså, ta imot Den Hellige Ånd, står det. Og den greske formen av det uttrykket ta imot, det peker ikke frem mot noe som skal skje. Det er ikke en futuristisk form på en måte som peker mot en hendelse som skal komme. Så Jesus snakker ikke om åndsutgivelsen som kommer over de senere. Men han snakker om, det, altså det har en form som betyr her og nå, ta imot. Så han åndet på dem og sa ta imot Den Hellige Ånd. Så kom Den Hellige Ånd inn i disiplene. Så Den Hellige Ånd er i oss fra fødselen av, på samme måte som det var for Jesus. Den Hellige Ånd var i Jesus fra fødselen av. Men det var først når Jesus ble døpt ved Jordanelven, at himmelen ble revet opp, og Den Hellige Ånd kom ned over ham i form av en due. Det var først da krafttjenesten begynte. Det var da mirakeltjenesten til Jesus begynte. Det var åndsutgivelsen som kom senere, når disiplene var samlet. Det var da frimodigheten kom. Det var da kraften kom. Det var da de begynte å virke i det Gud hadde kalt dem til å virke i. Den Hellige Ånd er i oss fra fødselen av. Men mirakeltjenesten begynner først når Den Hellige Ånd kommer over oss. Ja. Den Hellige Ånd
Bibelen forteller oss om åndens frukter og åndens gaver. Det er den hellige ånd som produserer sine frukter i våre liv. Den hellige ånd i oss, den produserer fruktene i våre liv. Det er noen som tror de skal produsere de selv, men det er ikke sånn at du kommer til et tidspunkt hvor du kan liksom vifte med grenene dine og så se på alle de flotte eplene på treet mitt. Det er ikke sånn at du på et eller annet tidspunkt kan rose deg over hvor mye frukt du bærer. Det er aldri sånn. Det er åndens frukt. Det er hans ære. Det er han som produserer det i våre liv. Fordi han bor i oss. Fordi vi lever med ham. Fordi vi har en relasjon med ham, så produserer han sin frukt i våre liv. Den hellige ånd i oss. Men når vi snakker om åndens gaver, så snakker vi om den hellige ånd som kommer over oss. Halleluja. Da snakker vi om åpenbaringsgavene. Vi snakker om kraftgavene. Og derfor er det sånn at alle troende, kan på et hvilket som helst gitt tidspunkt fungere i alle gavene. For det står at det er den hellige ånd sine gaver. Og han gir til hver enkelt ettersom det er tjenlig. Han kan virke sine gaver i våre liv akkurat når han vil, i akkurat hvem han vil. For det er han som gjør det, og det er hans gaver. Det er ingen medalje for lang med tro tjeneste, eller fordi du er mer åndelig enn noen andre. Men det er kun i det den hellige ånd kommer over oss. På et hvilket som helst tidpunkt, så kan hvem som helst profetere. Hvem som helst kan tale i tunger. Hvem som helst kan tyde tunger. Hvem som helst kan virke i helbredelsesgaver. Hvem som helst kan virke kraftige gjerninger, eller få en spesifikk tro i et spesifikt øyeblikk. I det øyeblikket den hellige ånd kommer over oss og forløser sin gave gjennom våre liv. Alle troende kan virke kraftige gjerninger. For disse tegn skal følge. De skal følge alle som tror. Vær den som tror. Amen. I Jesu Kristi navn. Jeg tror at vi lever i en tid hvor den hellige ånd svever over vannene i Norge. På samme måte som når jorden blir frisk i Jesu Kristi navn. Amen. På samme måte som når jorden ble oversvømt, og Noah var i arken, så står det at han sendte ut duen. Husker duen som kom ned over Jesus. Den hellige ånd som kom ned over Jesus. På samme måte som Noah sendte ut duen. Den hellige ånd svevde rundt og letet etter tørt land. Når ikke det var tørt land å finne, så kom den tilbake til båten. Men en dag så kom det tørlandet til syne, og den hellige ånd landet, eller duen landet med en gang. På akkurat samme måte tror jeg det er i dag. Tror jeg det er i vårt land. Den hellige ånd svever over vanene i Norge. Den hellige ånd bare leter etter steder og mennesker hvor han kan lande på nytt. Hvor han på nytt kan komme ned og gjøre noe i oss, over oss og gjennom oss. Jeg husker Emmanuel Minos, han pleier alltid å si det. Jeg har veldig lyst til å ta en sånn Emmanuel Minos, men jeg klarer ikke det. Jeg er ikke fullt til å imitere. Men han snakket jo, han hadde jo mye profetisk i sin forkynnelse. Og så leverte han alle disse tingene, men så avsluttet han nesten alltid med å si, men jeg ser ikke etter det. Han ser etter at skyen skal briste. Og Jesus som kommer i skyen. Og det er herlig. Og det venter vi på. Og det tror vi er nært forestående. Vi tror at Jesus kommer snart igjen. Men hør her. Det er en ting jeg venter på. Før jeg venter på at skyen skal briste. Og Jesus skal komme igjen. Og det er det som profeten Joel profeterte. At det skal skje
I de siste dager, sier Herren, at jeg vil utøse av min ånd overalt kjød. Overalt kjød. Gamle skal ha syner, unge skal ha drømmer. Også over slaver og trellkvinner vil jeg utøse av min ånd i de dager, sier Herren. Det venter jeg på, og det tror jeg er nært forestående. Hør. Zoom litt ut. Jeg sa jeg skulle gjøre det. Fantastisk. Interessant. Når hun var her i sted, det var jo så sterkt med henne. Og jeg satt og ba i bilen på vei nedover her i dag. Så er det et ord som min menighet egentlig har fått, opplever vi, som en del av noe profetisk for denne tiden som vi går inn i nå. Og dette ordet bare kom opp i min hånd i forhold til at jeg skulle ned her og i forhold til de tankene som jeg tenkte for forkynnelsen og sånn. Og så bare proklamerte ut det ordet. Og det var Jesaja 61. Og det var det du ba ut her i sted. Og der står det at det mørke dekker jorden, og skodde dekker folkene. Men, da det begynner med, stå opp, bli lys. Mørke dekker jorden, skodde dekker folkene. Men over deg, sier Herren, skal min herlighet gå opp i denne tid. Og akkurat sånn er det. Ja, vi blir så fort fokusert på alt det som er vanskelig, det som er vondt. Og det er mye som er vanskelig, og det er mye som er vondt, og det er mye som ser mørkt ut. Men, sier Herren, i alt dette mørket, så skal min herlighet gå opp over mitt folk. For vi er kalt til å være et lys i mørket. Vi er kalt til å være en kirke som reiser seg i kraft og i herlighet i denne siste tid. Og vi skal være satt som et lys for nasjonen. Sånn at jo mørkere det blir i verden, jo sterkere blir dette lyset. Og det blir ikke bare sånn et lite, this little light of mine. Det kommer til å bli et lys, det kommer til å bli en Kristi kropp. Og en menighet som reiser seg i kraft og i herlighet, som denne verden aldri før har sett. Det tror jeg på, og det venter jeg på, og det forventer jeg. For denne troen har jeg til Gud, og jeg tror at Gud vil dette mer enn jeg vil dette. Og jeg vil det virkelig hardt. Jeg tror Gud tror mer på dette enn jeg tror på det. Og jeg tror på det med hele mitt liv. På samme måte som Sigurd sa i sted, det er derfor vi er her. Det er derfor jeg er her. For jeg ikke bare tror på vekkelse. Jeg vet vekkelse. Jeg vet at det kommer vekkelse. Jeg vet at Gud driver og reiser opp sitt folk i denne tid. Jeg vet at Gud kommer til å gjøre det på nytt i denne byen, i dette landet, i Skandinavia, i Europa og over hele verden. Så kommer Gud til å vise hvem han er. Og den siste innhøstningen kommer til å bli et faktum. Og tusener på tusener kommer til å se ham og gi seg til ham i en vekkelse som verden aldri før har sett. Og dette her er ikke noe vi venter på. Vi tror ikke at det er langt borte, men vi kan se det i vår ånd. Vi kan kjenne i vår ånd at den hellige ånd i oss roper, kom, kom Herre. Og det ser vi over hele jorden. En annen interessant greie i denne historien med Gideon. Jeg skal ikke ta den. Men interessant å lese om Guds folk, om Israels folk. Hvordan Gud gjør store ting, hvordan Gud gjør herlige ting, hvordan frir de ut og leder de ut og leder de inn i det landet som han har lovet i. Og så vender de seg bort fra ham. Så havner de i uføre og elendighet, helt til det er så ille at de roper til Gud, står det. Og så kommer han, og så griper han inn, og så frir han de ut, og så reiser han de opp, og så går det en stund, og så vender de seg bort. Og dette her fortsetter. Hver gang de vender seg til han, og roper til han, så kommer han. Denne historien med Gideon. Hva var problemet til Gideon? Gideon var en person som ble utvalgt av Gud til å frelse Israel. Gideon, han var så opptatt med sitt. Han levde i en tid hvor Israel var undertrykket, hvor det var vanskelige tider, og det var alt han så. Og så sitter en Herrens engel ved siden av ham og sier, du skal frelse Israel. Gå av sted så sterk og så modig som du er. Ja, bla, bla, bla. Ikke sant? Han hørte ikke hva engelen sa engang. Han tok ikke imot det. Han klarte ikke å se det som Gud prøvde å vise ham. Han så her og nå. Han så umuligheter. Han så problemer. Hva er det med dette her?
Amen. Men han var jo bare en i denne rekken i hvert fall, i Israel. Generasjon etter generasjon. Gud griper inn, frir de ut, reiser de opp, og så er det liksom, så er det happy days, og så går det en stund, og så vender de seg bort fra Gud. I der, takk og lov, halleluja, nå må jeg bare ta det før jeg glemmer det. Hør, Gideon, hvorfor klarte ikke Gideon å se annet enn akkurat det han sto i? Engelen sier at du er en mektig kriger, du skal fri ut Israel. Så sier, svarer Gideon med å si sånn, hør her, hvis Gud er så mektig, sier han. Hvis Gud er så mektig, hvorfor har dette skjedd oss? Og hvor er alle de fantastiske, underfulle gjerningene som fedrene våre fortalte oss om? Hvordan Gud liksom fridde oss ut fra Egypt og førte oss frem hit? Hør, Gideon hadde hørt om alle disse mektige gjerningene som Gud har gjort. Men avstanden fra Gideon og til den tiden hvor Gud var aktiv, virksom, synlig, iblant de, var blitt så stor at Gideon hadde mistet troen på Gud. Og i denne konteksten så vendte resten av Israel seg og ropte til Gud. Når avstanden har blitt for stor til en tid hvor Gud var aktiv, så vendte Israel seg tilbake og ropte til Gud. Gud, vi vet at du har gjort det før. Du må gjøre det igjen. Vi vet at du har fridd oss ut før. Du må gjøre det igjen. Hør, kjære, kjære venner. Jeg er helt overbevist om at vi i Norge, om at vi i Skandinavia, i Europa, egentlig i hele den vestlige verden, vi er på et punkt nå hvor avstanden til en tid hvor Gud virkelig var aktiv iblant oss, den har blitt så stor at nå vokser det opp, og nå reiser det seg en ny generasjon. Og dette ropet som Israel hele tiden kom tilbake til, det begynner å tvinge seg frem i et folk som roper til Gud. At Gud, vi vet at det er mer. Vi vet at du har mer. Vi må se deg. Vi må kjenne deg. Vi ønsker at verden skal se deg. Vi vet at du er den samme. Vi har hørt om alle disse fantastiske mirakler i Afrika. Vi har hørt om disse sterke vekkelsene som en gang var i tiden. Men vi har ikke sett det. Gud, men vi vet at du er den samme. Så du må komme og du må gjøre det igjen. Det begynner med et rop til ham. Og Gud er ferdig med å reise opp et folk som roper til ham. I forventning om at han vil gripe inn. Og han vil gjøre det igjen. Vi ser det over hele verden. Og det begynner alltid med et rop. Det begynner alltid med innvielse for Herren. Gud, du må gjøre det. Du må utgyde av din ånd igjen. Vi er helt avhengige av det. Herre, vi er desperat etter mer av deg. Jørn Strand, han pleier å si det. For i dag er det jo litt sånn, og der, sånn er det sikkert alltid. Litt sånn uenigheter. Jeg er snart ferdig. Unnskyld. I kirkelandskapet. Noen tror på vekst, og noen tror på vekkelse. Og Jørn, han pleier å si det at vi må ikke miste troen på at fremdeles så kan 3000 bli frelst på en dag. Og da har jeg bare lyst til å fortelle deg at den tiden er vi allerede midt inne i. Det er en bevegelse som heter Awakening Europe, som begynte i fjor. Skal jeg ikke fortelle det? Ikke nok i en konferanse, men en fotballstadion hvor noen har fått en visjon om å samle Guds folk for å rope til ham igjen. Handler ikke om nok i en konferanse. Det handler om et folk som kommer sammen, som reiser seg som en mann, med en ånd, med ett hjerte, med en lengsel. Gud, du må gjøre det igjen. På den konferansen, eller på den happeningen i fjor, så ble 5000 frelst i ett møte. I ett møte. Det var i Tyskland. Det var rett over grensen. I år skal det være i Stockholm i Sverige. Og parallelt med det som skjer i Stockholm i Sverige i år, så skal det være en bevegelse av mennesker som går ut i Norge, i Finland, i hele Skandinavia, alle de nordiske.